termin for en hastighet. For en hastighet. Men nå produserer jeg strøm på tre, da. Hei, Smoky, supergær, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er vi på Texas Wildlands. Det er vi, og vi snakker norsk, altså. Det er jo helt utrolig. Til de av dere som ikke skjønner nå, hva er det som skjer? Så har jeg tatt valget med å gå tilbake til norsk språk. Og det er jo fordi det har kommet så utrolig mange tilbakemeldinger fra dere at dere virkelig vil at jeg skal lage innhold på norsk. Og det har fått meg til å tenke, og vi har lagt om strategien litt. Og her er jeg. Nå kjører vi på norsk, folkens. Jeg har hatt noen utrolig hyggelige livestreams hvor mange av dere har vært. Og det kommer jeg til å fortsette å ha fremover. Jeg synes det er kjempekoselig å ha livestreams hvor jeg kan prate med dere direkte og gjøre ting litt mer interaktivt enn en video. For i en video så må jeg egentlig ta det jeg mener er riktig å gjøre for episoden, planlegge det og filme det. Og underveis så kan dere egentlig ikke kommentere, men det kan dere på livestream. På video så kan man gjøre litt større prosjekter, og jeg har laget en liten sånn notatliste her. Fordi det trenger jeg. Det er litt klus, men jeg har en plan, og det skal jeg love dere. Men før vi hopper rett inn i det, så husk å abonnere, og trykk på den bjella, og sett gjerne igjen en tommel opp, og kommentere hva du syns. Jeg ser det er veldig mange som ser videoene som ikke har abonnert. Det er anbefalt å gjøre det, sånn at dere får notifikasjon på neste gang en video kommer opp. Eller blir lastet opp, eller det er en livestream, eller hva som enn skjer. Så ja, start quarry for å farme quartz. Så ja, vi trenger MJ Energy Producer. Skal vi begynne med å lage den? La oss begynne med å lage den. Så setter vi den bare rett til siden av quarryen. Det tenker jeg er det letteste og det raskeste. Der har vi den. MJ Energy Producer kan vi sette inn til deg. Og så har vi denne, den kan settes der enn så lenge. Den har 2 millioner RF, altså. Ok, da skal vi lage en MJ Energy Producer. Nei, det har vi. Er den? Er den, sant? Det må være den. Sånn, da har vi den. Bra. Og så har vi Energy Bridgen. Da lager vi en sånn. Og så lager vi en sånn. Strålende, da. Ok, la oss bruke litt granitt her. Fordi nå har vi den. Da skal vi ha en bridge mellom der, skal vi ikke det? Tror det da skal være en bridge. Jeg er så klar for at det er smeller. F Energy Consumer, bra. Da kan vi lage litt gulv her da. Vi får plass til å stå her. Jeg er så redd for å dette ned, vet du. Og miste alt det jeg gir og har. Sånn. Nå skal vi løfte opp deg. Og plassere deg der. Kan ikke den begynne nå, da? Det er du som er feil. Det er du som er feil, vet du. Luringen. Sånn. Å, fy søren. Hvor fort går strømmen, da? Den går sikkert kjempefort. Vent. Stopp. Vi må ha en kiste. For dette kommer til å gå alt for fort. Ok, først så må jeg fikse inventoryen min. Vet du hva? Det meste går inn her. Jeg trenger et... Altså, hele casen da. Nå kan jeg forklare litt. Grunnen til at vi lager alt det her er for å komme oss videre når det gjelder... Det står i parentes der. AE, Applied Energistics. Vi skal lage lagringssystem sånn at vi har en plass for alt. Og det er det vi forbereder til nå. Derfor trenger vi også quarryen i gang, sånn at vi får typ evig med items, da. Nå var jo den så klart... Vi må lage en kiste til, liksom. Og bam. Så planen er at vi liksom skal komme ordentlig i gang nå, da. Med alt vi trenger å komme i gang med. Så vi skal ta denne kista. Den skal vi ta, og så plasserer vi den opp på quarryen, og så kan vi bare glede oss til å se hvor fort den kommer til å fylle seg. Hvis vi plasserer den der, så skal jo dette her gå fint. Vi ser nå hva som skjer.
Men den tar mye strøm også da. Den tar sykt mye strøm. Se hvor fort den går ned. Men er det min for en hastighet? For en hastighet! Men nå produserer jeg strøm for trek da, til å holde dette ved like. Ok, vi får mange nye problemer nå. Men det er gøy. Vent, det som kanskje kan decrease output. Hvis det kun er 100 da, vil ikke denne her da gå treg? Nei. Nå går den tregere. Nå skal det ta litt lengre tid da. Så nå kan potensielt sett den her bli full før den er full. Nå skal vi hente den, og så bytter vi. Så hvis jeg da gjør sånn, og så plasserer jeg den. Og ut med den. Og så tar vi... La oss prøve på 200 da. Nå kommer det til å ta lang tid før den har klart å produsere tilbake dit den skal være. Ja, siden denne produserer jo mye mer strøm enn det den bruker. Så vi går jo i pluss. Vi må bare limite hastigheten på den quarryen der. Siden den quarryen der kunne gå fort, altså, hvis vi feeder den med nok strøm. Altså, se så mye greier denne her finner, da. Åh, dette her blir så deilig. Å få dette her til å gå så fort. Se på det! Suksess, altså! Dette er strålende. Dette er helt fantastisk. Ok, så da har vi egentlig klart første step. Det er bra. Start quarry. Nå skal vi lage en charger. En eller annen grunn. Ser sånn ut. Vi trenger pure eller flux crystal og iron ingot. Charger made. Ok, så det er bra. En charger, den kan tydeligvis bruke alt. Vi kan plassere den her. Så i en charger så skal man plassere den flux crystallen som man lager. Og den blir da charged. Rett og slett, fordi enkelte recipes trenger charged flux. La oss ta en kiste. Gjør sånn, sånn, sånn. Og sånn. Og sånn, sånn. Oppi her skal vi ha redstone. Redstone dust og nether quartz. Sammen oppi her. Så skjer dette. Boom. Og vi kan plukke det opp. Det blir flux quartz. Greit. Skjønner. Så vi må farme det her, rett og slett. Og det er jo ganske greit. Vi må ha Surtus Quartz Crystal, som da charges opp her. Så denne må få strøm. Har disse fått nok olje, eller? Den har nok triol. Den har nok triol. Jeg ser at vi kan optimalisere denne maskinen litt også. Så det er bra. Det skal jeg gjøre off-camera. Men det er en annen sak. Vi trenger å få strøm derifra over dit, så da trenger vi 1-2 leadstone cirka. Det skal ligge oppi her. Der. Så skal vi se om det går. Det går det, vet du. Den tar imot med en gang. Så hva skjer når jeg da gjør sånn? Åja! Det funket med en gang, det. Det funket jo med en gang. Dette gikk jo kjempefort. Men dette her er jo litt av en jobb da. Sånn egentlig. Så det er redstone og nether quartz jeg må ut og farme. Da er det nesten sånn at vi skulle plassert det her i nether, vet du. Da er du tom for strøm. Kompis. Ok. Men det her er jo kjempebra. Dette gir oss data som vi trenger. Sånn, og så charger vi da denne. Bam. Da skal du charge, bra. Bare for å holde det enkelt og greit, sånn at episoden ikke blir mega, mega lang. 100 RF prøver vi med denne, det tror jeg er litt bedre. Den andre står på 200. Jeg tror vi skal dempe den ned litt. Men vi kjører på med 100 nå, bare sånn at vi ikke bruker opp ting. Så kjører vi den ned til 150, og så tester vi det. Det kan hende det funker. Dette her har vi gjort. Legge til rette for flux crystal. Bra. Siden det har vi gjort her nå. Nå kan man lage flux crystal, men vi har mangel
på redstone og quartz. Ok, da skal vi notere det. Vi skal bruke Phytogenic Insulator i stedet for Crystal Growth Accelerator. Så den kan vi egentlig lage nå. Kan vi ikke det? Phytogenic. Skal vi se. Hvor komplisert er du? Du trenger copper gear. To av den. Og så trenger vi redstone reception coil. Trenger vi machine frame. Da trenger vi tin gear. Jeg bommer alltid på den der, ass. Jeg lurer på om man kan løse det der på et eller annet vis, siden det der er utrolig irriterende. Lumium gear. Hvordan lager man lumium, da? Lumium blend. Oh my god. Tin powder er greit. Pulverized silver er greit. Hvordan gjør man dette? Fluid transposer. Man trenger magma crucible og glowstone dust. Ok. Magma crucible. Trenger vi netherbrick, og vi trenger glass. Vi må en tur til nether, vi. Det får bli neste episode. Det får nesten bare bli neste episode. Nå må vi sove. Wow, ok. Eller kanskje en stream. Det hadde også vært veldig gøy. Hvis vi kan gjøre dette på en stream. Fortsette litt med dette. Eller bare offline. Da har vi en liten plan her. Produksjonen av Flux Crystal er ok ved Tinkers. Men mangler redstone og nether quartz. Basically det betyr er at vi mest sannsynlig må flytte dette maskineriet her til nether en liten periode. Nå begynner vi å få en god del ting her. Se, vi skal fjerne mye av den kobolen her. Siden vi trenger ikke så sykt mye kobbel, altså. Og så skal vi gjøre om den kobberen til kompakt kobbel. Men det er også en ting vi kanskje burde ha automatisert. Siden den der går så utrolig fort, den maskinen. At det er nesten litt skremt. Så det må vi nesten finne på en eller annen løsning. Det kan jeg gjøre off-kamera. Men det blir litt sånn knotegreier. Men sånn er det. Skal vi se her nå om vi får til dette på en god måte. Sånn, og sånn, og der er vi. Da fikk vi i hvert fall begrenset det der litt. Men fy søren, altså. Dette her er jeg så glad for at vi har fått til det her. Dette kommer til å øke så utrolig mye. Altså, nå har vi fått 29 iron. Det betyr egentlig en halv stack, det. Vi har fått masse clay og noe redstone. Dette her er veldig, veldig bra. Det vi kanskje kan gjøre er å lage et filter eller et eller annet som tar ut cobblestone og dirt fra denne kisten for å sørge for at vi får ting optimalisert. Vi trenger masse redstone, men det som også kanskje er en mulighet er at vi lager en til i nether, sånn at vi har en både over bakken og en under bakken. Men det får vi se på i en annen episode. Dette her var da første episode med norsk tale på Texted Wildlands. Jeg er kjempeglad for å være tilbake. Det håper jeg dere også er. Så vis gjerne det med litt support i kommentarfeltet, sånn at jeg kan lese og kommentere litt på kommentarene deres. Det synes jeg alltid er kjempehyggelig. Så ses vi igjen i neste episode, folkens. Tusen hjertelig takk for at du så på. Stay awesome, for det er du. Og ha det bra!